Hvert år, både den 8. og 17. mai, så legger vi ned en krans for å minne de som falt for Norge under krigen, mellom 1940 og 45. På denne støtta med stort kirke så står det en rekke med navn. Et av disse navnene er Johannes Eikås. Johannes var min morfar. Det vil si, han fikk aldri oppleve å bli morfar før han omkom i krigsforlis. Når jeg vokste opp som nummer tre i en søskenflokk på fire, så hørte vi svært lite om morfar Johannes. Men på veggen hjemme hos mormor så hang det bilde av båten han var på, og krigsmedaljen som han fikk post mortem. Alt vi visste var at morfar var sjømann, og at han kom vekk under krigen når man var 6 år gammel. Det har nok vært tungt både for mamma og mormor å snakke om morfar, men de senere årene så har vi fått høre litt av og til. Mamma forteller at hun husker svært lite fra da morfar levde. Det har nok å gjøre med at han seilte utenriksfart og sjelden var hjemme på Huglo. Men mamma husker han var en snill mann. Det sterkeste minnet mamma har av faren var den gangen han kom i skade for å klemstre fingrene hennes i ei dør. Og det er jo ikke akkurat det kjekkeste minnet. Hun husker nok bedre tida etterpå, og hun sliter ennå med fargen svart. For da mormor stort sett gikk i svarte klær i mange år etter krigen. I voksen alder så har jeg begynt å grave litt i historien og skjebnen til morfar. Og det skulle vise seg å være en svært interessant historie, som involverer både en tysk ubåtkaptein, to engelske kommandører, Winston Churchill, og den amerikanske filmregissøren Steven Spielberg. Etter å ha letet i mange år i denne historien, bestemte meg nå som godt og vel 50-åring å lage denne filmen, slik at både etterkommende etter morfar og slekt og ellers skal få et innblikk i hvem han var og hva som skjedde med han. Og ikke minst historien etter torpederingen av Anna Våre. Det skal nemlig vise seg at nettopp denne torpederingen har hatt stor betydning for hvordan de allierte klarte å snu kampen om Atlanteren, og dermed vinne krigen mot Nazi-Tyskland. Det var en kamp som de allierte var på god vei til å tape. På det verste så hadde England forsyninger nok til bare 3 måneders krigføring. Men først vil jeg fortelle litt om morfar Johannes og tida før krigen. Hvem var han egentlig? Hva gjorde han på, og hva skjedde egentlig med han den førjulsnatta i 41? Disse og veldig mange andre spørsmål har jeg fått svar på og vil fortelle om nå. Vi begynner tidlig på 1900-tallet, før Johannes var født. Emil og Martha Johanne, mine oldeforeldre, bodde på Jæren, der Emil jobbet på meieri. De flyttet en stund rundt og jobbet flere plasser. Året er 1908, og Emil er reist til Danmark for å gå på meieriskole der. Mens Martha Johanne var hjemme med eldstegutten Ludvig, og høygravid med nestemann, som var morfar Johannes. Martha Johanne hadde en søster som var jordmor, og bodde på Sund på Sotra på den tiden. Og siden Emil var i Danmark, så fant hun det tryggest å reise opp til søstra når fødselen nærmer seg. Den 23. september 1908, ble Johannes født, og den lille familien ble buende en tid i Sund hos søstra. Når Emil kom hjem, så blir han meieribestyrer på Jæren. Det fikk de to unger til. Det var Kåre og Martha. Kring 1918 flyttet familien på 6 til Nordhuglo, og der bygde de seg et hus på Nyland.
I 1921 sto huset ferdig med fullt utstyrt meieri i kjelleren. De to drev meieriet, men det gikk ikke så bra. I 1924 dør Martha Johanna av kreft, og heimen går i oppløsning. Faren Emil reiser ifra ungene. De to minste, Kåre og Martha, havner i fosterheimen. Kåre hos tante si Martha på Helland på Fitjar, og Martha hos jordmor og tante Tora Huglen i Granlio på Huglo. Mens de to eldste, Ludvig og Johannes, må klare seg selv. Morfar Johannes er da 16 år gammel og får jobb som dreng hos skipsreder Strei i Farsund. Faren Emil gifter seg på nytt med Anne-Kat Fuskeland fra Holum. Emil dør i Kristiansand 1973, 86 år gammel. It's a rough, tough life, full of toil and strife, we whalers undergo. And we don't give a damn when the gale is done, how hard the winds do blow. So we're homeward bound, it's a damn fine sound, with a good ship taut and free. And we don't give a damn when we drink our rum, with the girls of old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Once more we sail with a northerly gale through the ice and sleet and rain, and the coconut fronds on the tropical isles are we soon shall see again. 6 hellish months have passed away in the cold Kamchatka Sea, but now we're bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. How warm the breeze on the tropical seas, now the ice is far astern. The Hawaiian maids on the island glades are awaiting our return. And the big black eyes even now look out, hoping someday they will see our baggy sails running for the gales, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Once more we sail with a favorable gale, aye, towards our island home. Our main has sprung and our whaling's done, and we anchored far to roam. Our studsail booms are carried away, what care we for that sound? A living gale is after us, thank God! We're homeward bound, rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. And now we're anchored in the bay with Kanakas all around. Oh, with chats and stuff, aloha away, they greet us homeward bound. And now ashore we'll have good fun, we'll paint the beaches red. Lying in the arms of Hawaiian maids, with a big fat aching head. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound
from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Thank you.
American trains on a Norwegian freighter hurrying to sidings and stations in Britain, hurrying to catch passengers and troops on time, crossing the Atlantic sea rails laid by the sailors of Norway on the decks of ships that are the free soil of a democracy fighting in exile. The Norwegian ships that bring trains and petrol and bombers to Britain are the territory of an ally that for 3.5 years has fought fiercely side by side with the sailors of Britain. When we stood alone against Germany, and our communications at sea were strained to the utmost dangerous limit, 4 million tons of Norwegian shipping were thrown into the battle of supplies. The seamanship of tens of thousands of Norwegians expressed the living resistance of that nation on the other side of the North Sea, the Kingdom of Norway. Its small population of 3 million souls, represented among the United Nations by an army, a navy, and an air force, and by the fourth largest merchant fleet in the world. Norwegian sailors have crossed and recrossed the oceans with the sailors of Britain. But for the Norwegian sailor, there's no voyage home. In the port he sails for, there is no family to visit, little welcome in the clatter of the dockside cranes. During the weeks at sea, no hope of going ashore on the land he loves. The long, unending voyage of Norway's sailors and ships. The voyage which began with the conquest of their country and which will end with their country's regained freedom began in 1940, when on the morning of the 9th of April, the people of Norway found themselves at war for the first time in over 100 years. Scattered across the oceans and seaports, 1,000 merchant ships receive the news of the invasion of their country. In great ports all over the world, their crews read the news of the attack and awaited orders from their owners in Norway. In mid-ocean, Norwegian sailors were hardly able to believe the news they learned by wireless of the sudden attack upon their native towns. Telegrafisten har nettopp hørt at tyskerne har tatt Kristiansand og Bergen. Det kan ikke være tilfelle. Hva det hun sier? Nei, faen også. Through the ships, the first confusion in the minds of the crews was increased by a series of broadcasts sent out by German radio, news items, intended to create doubt and demoralization in the ships which the Nazis so desperately hoped to control. Der deutsche Minister in Norwegen, Breuer, ist unterwegs nach einem unbekannten Ort nördlich der Hauptstadt. Russisch, so wird uns autoritativ mitgeteilt.
der König und sein gestürztes... Under German orders, Oslo Radio issued false instructions in the name of the ship's owners, the Nazis forcing into their service the voices of announcers who'd been unable to escape from the capital. To proceed to the nearest neutral harbor. Please transfer this message in any suitable form to vessels flying the Norwegian flag. I'll repeat the message. All Norwegian ships in foreign waters are requested to proceed to Norwegian ports, or if this is not possible, to proceed to the nearest neutral harbor. Please transfer this message in any suitable form to vessels flying the Norwegian flag. I'll repeat that message in Norwegian. Alle norske skip som befinner seg i fremmede farvann anmodes om å gå til norsk havn, eller hvis dette ikke mulig, å gå til nærmeste nøytrale havn. At this moment, the Norwegian fleet was distributed through every ocean of the world. The object of the Nazis was to gain possession of this prize of 1,024 ships by directing them back to Norway or to ports friendly to the Axis. Meanwhile, trying other methods, German agents sent to Norwegian consulates in neutral ports imperious demands concerning the Norwegian ships, which they vainly hoped to entice into near Axis or Norwegian waters. Og de kaptein kikk litt på dette, takk. Er det meningen vi skal helt hakekorset? The invincible victorious beyond military power. Nei, faen heller. Oh, Mr. Stickmist, what'll I tell Muller? He wants an immediate reply to that letter, whatever it was. To go to hell. At neutral harbors and waterfront, Norwegian crews waited restlessly whilst the German invasion moved deeper into the heart of their country. At meetings held on board the ships, the first informal decisions were made. Every single ship, without exception, decided to sail in the Allied cause. The Norwegian authorities in London drew up the first broadcast warning by the BBC against German radio attempts to control the Norwegian fleet. Before I read the news, here is a message to all masters of Danish and Norwegian ships who may be listening. A message to Danish and Norwegian ships telling them to proceed to Italy, Spain, or other neutral ports was made in German dictation and should be disregarded in view of the forcible occupation of Denmark and parts of Norway. Meanwhile, across the North Sea, the Norwegian government was caught in the confusion of the German advance north. Communication with the outside world was difficult, and to escape from the eager German bombers, the cabinet had to make its way northward along obscure country tracks and through pine forests, holding meetings when and where the opportunities could be found. On the afternoon of the 20th of April, 10 days after the invasion, a deputation of four cabinet ministers set off to contact British naval headquarters at Åndalsnes with proposals concerning the urgent question of the Norwegian ships. Sir? They've arrived, sir. Norwegian, sir. Sir? What is it, Graham? They've arrived, sir. What time is it? Very near to midnight, sir. I suppose that's the flagship banging away. Some handcuffs trying to hit the pier, sir. Quiet. Let's have some more light in here, please, Graham. Not very much better, I'm afraid, sir. Did you ask Colonel Wallace to come along? We're all here now, sir. Oh, is that you, Wallace? I suppose you know what this meeting's all about. More or less. Lee? How do you do? Toy. Good evening. Lee Hagen. Good evening. Lawrence. How are you? Well, shall we sit down, gentlemen? Your Excellency, would you place your party as you think fit? Thank you. I'm sorry to have kept you waiting so long. We've had rather a heavy day of it, and I expect you have too, bombing and so on. Wallace, you better sit next to me. Flags, get yourself a seat. Well, gentlemen, what can we do for you?
As you know, Admiral, the Germans are trying to get hold of the Norwegian merchant fleet. We want to place that fleet at the disposal of our common war effort. How many ships does that involve? Between 1,000 and 1,100. That's vital. What can I do to help you? We are about to issue a decree requisitioning all these ships. Perhaps you would pass this information to your government. Flags, draft a signal to the Admiralty in those terms at once, please. Yes, sir. Would you please make arrangements for the immediate transportations of the Director of Shipping, Mr. Lawrenson, to go to London together with Mr. Sunde? I'll ask the Admiralty to send a flying boat to pick them up as soon as possible. Also, there is further a question of the gold belonging to the Bank of Norway. How much gold is there? Some 320 million crowns. Presumably you want that taken to a place of safety. London? Yes. Where is it? In a train on the pier. Well, gentlemen, not only are the circumstances unusual in themselves, but your proposals are absolutely vital for the conduct of the war. I wish to thank you on behalf of my government. Now, if you'll excuse me, I'll get back to my flagship. I'll make arrangements for the immediate transportation of your Director of Shipping to London. Thank you. Oh, Mr. Finance Minister, you'd better get that gold off the pier and hidden in a wood somewhere. It'll be bound to bits where it is. Well, if you'll excuse me, gentlemen. Naturally. Good night. Oh, Mr. Lawrenson, hope to see you in London. I should be delighted. Fresh from the conferences in Norway, and armed with the legal authority conferred on them by the King and Cabinet before their departure, the two representatives of the Norwegian Cabinet, Lawrenson and Sunde, came to the Norwegian Embassy in London, where the ambassador, Mr. Colban, awaited them. The royal decrees requisitioning the ships gave formal authority to the decisions already reached between Ambassador Colban and the shipowner's representative in London, Mr. Hissing Olsen. By the time the Director of Shipping had arrived to confirm the actions of the Norwegian ambassador and his associates, a broadcast had been issued by the BBC announcing the formation of the new organization that was to direct from London the multitude of Norwegian ships. Here is a message of interest to Norwegian shipping, which we are broadcasting on behalf of the Royal Norwegian Government. By a royal decree of the 20th of April 1940, all Norwegian ships of more than 500 gross registered tons have been placed at the disposal of the Royal Norwegian Government. To put this decree into effect, the Royal Norwegian Government have established a shipping and trade mission in London at 144 Leadenhall Street, EC3, under the leadership of Mr. Lawrenson. In the City of London, brokers and shipping agents swarmed in the newly created offices of the Norwegian Shipping and Trade Mission. Inquiries came in their thousands concerning the whereabouts of ships, the consignment of cargoes, rates of insurance, and other matters arising from the creation of the largest single ship-owning organization in the world. The shipowner's representative was in executive charge, and orders were sent out to ships at sea by wireless in accordance with the requirements of Allied shipping needs. Ships changed course for new destinations, and the vast mass of individual ships was brought under central control. Flying the flag of Norway became vital links in Allied strategy. In London and New York, the coordination of Norwegian cargo and tanker space became the functions of an authority that had been conceived in the bombed valleys of invaded Norway. For over 3 years, Norwegian ships have been carrying vital cargoes of oil, petrol, food, ammunition and equipment to the Allied nations. They have played a glorious part in every major campaign of the war. Greece, Crete, Tobruk, Singapore and the Dutch East Indies, the Philippines and Madagascar, in convoys through the Mediterranean to North Africa and Malta, and across the northern waters to
Murmansk, and Archangel. Behind this vast organization stands the ordinary Norwegian sailor, awaiting the time when he may, with pride, return to the land to whose liberation he has contributed so great a share. Broadcasting in May 1942, Mr. Anthony Eden paid a tribute to these men. The Norwegian merchant fleets have been famous down the ages. At no time in her long, proud history have they played a more glorious part than in this present struggle. Many, indeed hundreds, of her seamen have won decorations for gallantry. All have earned them. To these men, to the men of the new ships and those that still survive the battle, men without native homes or background, exiles with a deep love of their country, the war is a doubly bitter experience. Without their seamanship and the enormous strength which their ships have given to the Allied cause, the lines of our communications at sea might well have been found dangerously, even fatally, thin. Norwegian seamen entered into the battle to fight not only for the freedom of the world, but for the liberation of their own people. They long for home, and when they do return, they will not forget the tradition of taking with them a gift for their people. This time, it will be a special one, for their voyage has been long. It will be the greatest gift of all time. Freedom. De allierte var fullstendig avhengige av konvoierne for å få en forsyning til krigsmaskineriet sitt. Denne første konvoien som Anna Våre gikk i fra Halifax, den var organisert som alle andre konvoier, med skip i flere rader, og hver rad bestod av en kolonne. Og hvert skip hadde sin faste plass i kolonnen. De var som regel beskyttet, i hvert fall i starten og slutten av overfarten av militærfartøy. Mens når de kom ut på åpent hav, så måtte de støtte seg på bevepna handelsskip. Her ser man at Anna Våre hadde plass nummer 97, det vil si rad nummer 9 og plass nummer 7 i kolonnen. På denne overfarten så var det et vepna handelsskip som hette Esperance Bay. Det var et skip som seilte under britisk Royal Navy som eskorte. Og sånne skip var vanlige å bruke frem til 42, da ubåtaktiviteten ble så høy at det ikke lenger maktet oppgaver. Da ble de erstattet med militærfartøy på hele overfarten. Disse bilder er tatt av ung. En kar som heter Paul Hunter som jeg kom i kontakt med. Han var på kanonlag ombord på denne båten. Thank you.
den delen av havet som lå väst av Storbritannia, inne i denne firkanten her, det området ble kalt for Western Approaches. Det var her de fleste konvojerne kom inn til England. Western Approaches Command, det var i gruppa innenfor, eller underlagte engelske admiraliteter, så hadde ansvaret for å organisere beskyttelse av konvojerne. Både med hjelp av marinen og med hjelp av Royal Air Force. De var lokalisert i lag med Royal Air Force gruppe nummer 5, som ble kalt for Coastal Command. Og sammen så utgjorde de da den gruppa som beskyttet konvojerne. Senere i krigen så ble det opprettet en gruppe under Western Approaches, som ble kalt for Western Approaches Tactical Unit. Og det var en gruppe som skulle finne ut av hvorfor de ikke klarte å senke flere ubåter. Men den gruppen skal komme tilbake igjen til senere. The moonlight lingered over London town. Poor puzzled moon, he wore a frown. How could he know we two were so in love? The whole darn world seemed upside down. The streets of town were paved with stars. It was such a romantic affair. Timber on the deck, Bonnie Heel and Laddie-o. Was he ever in Mobile Bay, Heel and Laddie, Bonnie Laddie, screwing cotton on a summer's day, Bonnie Heel and Laddie-o. Was he ever off Cape Horn, Heel and Laddie, Bonnie Laddie-o. Oh, where the weather's never warm, Bonnie Heel and Laddie-o. Hey, way, hey, and away we'll go. Laddie, Bonnie, Laddie, way, hey, and away we'll go. Bonnie, Heel, and Laddie, oh. Was you ever in Miramichi? Heel, and Laddie, Bonnie, Laddie. Oh, where you tie up to a tree? Bonnie, Heel, and Laddie, oh. Way, hey, and away we'll go. Heel, and Laddie, Bonnie, Laddie. Way, hey, and away we'll go. Bonnie, Heel, and Laddie, oh. Was you ever in London town? Heel, and Laddie. Oh, where the girls, they do come down. Bonnie, Heel, and Laddie-o. And was you ever in Bombay? Heel, and Laddie, Bonnie, Laddie. Oh, drinking coffee and bohay. Bonnie, Heel, and Laddie-o. Way, hey, and away we'll go. Heel, and Laddie, Bonnie, Laddie. Way, hey, and away we'll go. Thank you.
in Valley Po. Where the girls put up a show. Was you ever in Mobile Bay? Oh, where the girls all shout hooray. Me bonny heel and laddie, oh. Way hey and away we'll go. Heel and laddie, bonny laddie. Way hey and away we'll go. Me bonny heel and laddie, oh. Way hey and away we'll go. Heel and laddie, bonny laddie. Way hey and away we'll go. Lasta med koks, så følger han av våre konvojen OS-9 i lag med 47 andre skip og 12 eskortefartøy ut ifra Liverpool den 14.10. Konvojen skal til Freetown, men han av våre og noen skip til, samt 6 eskorter, danner konvojen OS-9G og svinger ut av konvojen den 24.10. vest av Gibraltar og går inn til Huelva via Cadiz. Ankomst Huelva 1.11. Fra Huelva går han av våre alene til Gibraltar. Den 12.11. Og der blir hun frem til neste avreise, som skal bli hennes siste. Men før vi følger henne våre på den siste turen hennes, så er det på tide med en oppdatering. Admiral Dönitz, som på da tidspunktet var sjef for den tyske ubåtflåten i krigsmarine, hadde fått gjennomslag hos Hitler for å øke bevilgningene til ubåter. Og det ble spyttet ut nye fartøy fra mange verft over alt i riket. Det skyldes nok først og fremst Dönitz sin suksess i Skapaflow, som jeg skal komme tilbake igjen til senere. I alt 19 verft var involvert i bygging av ubåter. Fra 39 til 45 så ble det bygd 1111 tyske ubåter. Toppåret var 1943, da det ble sjøsett totalt 286 båter. U-båtverften blir fiberhaft gearbeidet. Serienbau von deutschen U-båten. Der Zylinderblock eines Dieselmotors wird bearbeitet. Ein Dieselmotor auf dem Prüfstand. Am laufenden Band erfolgen Stapelläufe und Indienststellung immer neuer U-Boote. Die großen Hafenstädte der französischen Atlantikküste sind zu Einsatzhäfen unserer Kriegsmarine geworden. Ein Unterseeboot läuft aus. Deutsche Fernkampfflugzeuge und Unterseeboote haben im Laufe des vergangenen Jahres in planmäßigem Zusammenwirken viele Geleitzüge aufgerieben und dem Feind auf seinen Nachschub wegen schwerste Schläge versetzt.
Ring down below. Oh, ring down everybody. Ring down below. Oh, ring down, I tell you. Ring down below. Oh, ring down, yes, I meet up with the devil. Ring down below. Oh, yes, I meet the devil, beat the hell out of the Bible. Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. Oh, ring down, I tell you. Ring down below. Oh, ring down, yes, I meet up with the devil. Hey! Ring down below. Oh, yes, the devil, he tell me, hey, praying for the sinners. Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. I'm going down yonder just to meet up with the devil. Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. Oh, yes, the devil, he tell me he praying for the sinners. Ring down below. Oh, yes, I meet the devil and he beat hell of the Bible. Hey! Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. Oh, ring down, everybody. Ring down below. Ring down below. Ring down below. Walker sin teori var at når ubåtene angrep fra siden av konvoien, og hans kommando Buttercup ble gitt når det var et angrep på gang, eller at en ubåt hadde blitt fanget opp på astik eller radiopeiling. Her ser vi kommando Buttercup Barbour. Eskortene som ble på Barbours siden av konvoien svinger rett ut til Barbour og gir full gass, samtidig som de skyter opp lysraketter i håp om å lyse opp en ubåt. Ubåten ville da dykke, og eskortene kunne begynne å legge ut synkemine i teppemønster. Synkemine ble satt til å eksplodere på en viss dybde, og det var kun effektivt om de var maks 6 meter fra ubåtskroget når de detonerte. Og spesielt korvettene var avhengig av å holde full fart med den de la ut synkemine, eller så hadde de sprengt av seg hekken. Vi skal senere i filmen få se at Walkers teori om at ubåtene angrep fra utsiden av konvoien nok ikke var helt rett. Ship from old England, he said, sail. Blow high, blow low, and so sail we. One was a Prince of Luther and the other Prince of Wales. Oh, a-cruising down the coast of High Barbary. A laughter, a bully bosun cry. Blow high, blow low, and so sail we. Look ahead, look astern, look to windward and alee. All a-cruising down the coast of High Barbary. There's a note upon the saucer, there's a note upon a lee. Blow high, blow low, and so sail we. But there's a lofty ship to windward and she's sailing fast and free. All a-cruising down the coast of High Barbary. Gallant captain cry. Blow high, blow low, and so sail we. Are you a man of war or a private, a cruddy? All a-cruising down the coast of High Barbary. Blow
sail away. I'm a salt sea pirate, all are looking for me fee. All are cruising down the coast of High Barbary. For broadside, a long time we lay. Blow high, blow low, and so sail we. Till at last the Prince of Luther shot the pirate must away. All are cruising down the coast of High Barbary. Oh, quarter, those pirates they did cry. Blow high, blow low, and so sail we. But the quarter that we gave them was to sink them in the sea. All are cruising down the coast of High Barbary. Båtene som skal være med i konvoien HG-76 ligger nå for anker i Gibraltar havn og venter på at de skal få gå. Denne filmen viser en konvoi litt senere i krigen, men det oppanker i samme havn nå. Her ligger også eskortene som skal følge konvoien. Men først så er det en briefing for alle kapteinerne. Before sailing time, the merchant skippers of the Gibraltar convoy assembled to be briefed for their journey. Like the ships they sailed, they too were veterans. On the board, each symbol represented thousands of tons of much-needed equipment. The officers of the Naval Control Service and the Naval Escort assured the merchant masters that their sloops and frigates would be guarding them day and night against the U-boats. And Coastal Command's representative indicated the air cover to be provided, but they would only see part of it. And finally, the Admiral, the CNC Gibraltar. Good voyage and good luck. The convoy prepared to sail. To sail from Gibraltar, where German eyes and ears were spying from the Spanish mainland. They knew this convoy, so they passed the word on, by wireless to U-boats at sea, through France to the U-boat bases along the Bay of Biscay. But the staff in the war room was equally on the alert. Whatever plans the U-boats might be making, the Navy and Air Force would have to have a plan to circumvent them. Then, in the gray light of dawn, the great mass of ships began to steam out. An army marching onto a battlefront thousands of miles in breadth and fathoms deep. Fra agenter i Spania hadde tyskerne blitt informert om at denne konvoien var klar for avgang, og Dönitz sendte da ut ulveflokken sin Seerauber, pirat, bestående av 6 ubåter. Det var U-67, U-107, U-108, U-131 og U-434, samt U-574. Samtidig så ble det sendt opp rekognoseringsfly Focke Wulf 200 Condor for å finne og følge konvoien. HG-76 hadde også flystøtter fra Gibraltar så lenge den var innenfor rekkevidde for Swordfish-fly. Disse var viktige både for å oppdage og angripe ubåter og det tyske Focke Wulf 200 Condor-fly. Via britisk etterretning hadde Walker fått greie på cirka posisjon for den tyske ulveflokken, og sånn kunne de unngå denne. Konvoien legger ut ifra Gibraltar og gjør en sving nedover langs kysten av Marokko for å unngå ulveflokken, mens Swordfish-flyet fra Gibraltar setter kursen mot der en forventer å finne ulvene. Swordfish er vanligvis utstyrt med en torpedo som hovedvåpen, mens disse var utstyrt med synkemine for ubåtbekjempelse. De hadde 3 synkemine hver. Her ser vi den ruta som HG-76 hadde tenkt å følge. Og vi ser å begynne med å svinge sørover langs kysten av Marokko før den går godt vest
for å svinge klar av de tyske ubåtbasene i Frankrike. Og går opp nord, og nord for Irland. A drop of nation's blood wouldn't do us any harm. A drop of nation's blood wouldn't do us any harm. A drop of nation's blood wouldn't do us any harm. And we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. And we all hang on behind. Oh, a bottle of rum wouldn't do us any harm. A bottle of rum wouldn't do us any harm. A bottle of rum wouldn't do us any harm. And we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. And we all hang on behind. Oh, a tight-waisted girl wouldn't do us any harm. A tight-waisted girl wouldn't do us any harm. A tight-waisted girl wouldn't do us any harm. And we all hang on behind. Oh, a big-breasted girl wouldn't do us any harm. A big-breasted girl wouldn't do us any harm. A big-breasted girl wouldn't do us any harm. And we all hang on behind. Wouldn't do us any harm. A night with the girls wouldn't do us any harm. A night with the girls wouldn't do us any harm. And we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. And we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll and we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. And we all hang on behind. And we'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. We'll roll the old chariot along. And we all hang on behind. Hey! Det var ikke mye fri å få for denne konvoien. Det var under konstant ubåtangrep gjennom hele overfarten. Men nå hadde de allerede klart å senke to av ubåtene i ulveflokken. Resten av dagen den 17. gikk rolig. Men det kom rapporter om at det var ubåter som fulgte med konvoien, og en av dem var U-434. Og etter at det ble mørkt, så prøvde Walker et triks med at hele konvoien gjorde en brå 80 grader sving til styrbord for å lure ubåtene. Men det skulle vise seg at konvoien allerede omringer. Den 18. var U-434 litt for sen med å trekke seg vekk over horisonten og ble sett av HMS Stanley. Konvoien endret kurs til rett nord, og Stanley gikk til angrep, snart fulgt av blenkning. U-434 rakk å sende en torpedo etter at han hadde dykket. Torpedoen bommet på Stanley. De to eskortene la mønster av synkemine som rista U-434 såpass at den ene av de fremre torpedoene hennes eksploderte, og hun tok inn vatten. Kapten Hayden klarte så vidt å få båten opp i overflåtestilling før eskortene gikk til angrep igjen. Blankney prøvde å ramme ubåten, men denne svinget unna, og Blankney fikk minst like store skader som ubåten i smellen. Men U-434 var allerede på vei ned, og 42 av mannskapet gikk fra bordet
og ble tatt til fange. To omkom. Ubåten sokk før engelskmennene rakk å gå ombord igjen. Senere den 18. jagde Martletta fra Audacity vekk to kondorer som hadde dukket opp ved konvoien. Når mørket nærmer seg kvelden den 18. kom igjen ulvene sigende inn mot konvoien. Penstemann oppdaget en av de, U-574, og får støtte fra Stanley og konvolvuls i angrepet. U-574 ble tvunget ned av skuddsalve fra eskortene. Og ubåten unnslipper tross to timer med synkemine. U-67 benytter anledningen til å sende flere torpedoer mot konvolvuls. Denne måtte gjøre brå manøvrer for å unngå treff. På vei tilbake til konvoien oppdager Stanley U-574 igjen. Den hadde fulgt etter Stanley i håp om å bli ledet tilbake til konvoien. I det Stanley endrer posisjon for angrep, kommer det torpedoer fra babord som Stanley så vidt unngikk med å ta en styrbordsving i full fart. I der Stork, med Walker ombord, kommer for å bistå Stanley, så smeller det inn en torpedo i barbordskuttesiden. Stanley brekker i to etter en stor eksplosjon og går rett ned. Angrepet på Stanley førte til at handelsskipet umiddelbart fyrte opp sine lysraketter slik det sku med torpedoangrep. Men det er ikke bare skortene som blir hjulpet av lyset. Både Stork, Audacity og handelsskipet Largo unngikk bare så vidt torpedoer sendt utifra ubåter i lyset for rakettene. Walker kommanderer Buttercup akter, og en stor gruppe eskorter snur og går tilbake for å søke. Det blir Walkers Stork som får den første kontakt med U-574 og går til angrep med synkemine. Disse ble sett for lite dypne og skadet dynamoen til Stork. Enda et angrep måtte til for å skade U-574 såpass at det måtte opp. Kun 200 meter fra Stork dukker til slutt U-574 opp, og Walker kommanderer ramming av ubåten. Men i det Stork nærmer seg bruker kaptein Oberstløytnant Dietrich Gengelbach fordelen av en mindre svingradius enn slupen og svinger under. Stork legger seg etter, og i 11 minutter går disse fartøyene hele tre runder i ring rundt hverandre, mens mannskap og hytter med never og roper skjellsord til hverandre. Denne bisarre scenen ender med at Stork til slutt klarer å ramme U-574 rett framfor tårnet, og ubåten ruller rundt. Og i det vraket passerer bak hekken på Stork, blir skjebnen forseglet med synkeminer sett til minimum dypne. Til sammen 16 overlevende er plukket opp av Stork og Samfire, i tillegg til 28 overlevende i forstandelig. Ifølge admiralitetets avhørsrapport, etter avhør av mannskapet, så hadde oberløytnant Gengelbach nektet å ta ubåten til overflåten, da han ble skadet for å slippe av mannskapet. Han ga likevel ikke for press fra maskinsjefen O.L. Lawrence etter en heftig krangel. Lawrence ga skåte seg etter først å senke båten. Kaptein Gengelbach var sist sett da han gikk ned gjennom tårnet i den synkende båten, og ble dermed en av de 28 som omkom. Mens eskortene var opptatt akterut med U-574, benyttet U-108 anledningen til å torpedere handelsskipet Rukkinge, som gikk helt fremst i konvoien, som fortsatt var opplyst av lysraketter. Handelsskipet Finland stoppet opp og fikk over en del av de overlevende fra Rukkinge, mens Stork tok ombord resten. Rukkinge sokk ikke, så den var til slutt senket av en av korvettene, slik at det ikke skulle være til fare for skipstrafikken. To omkom, og 39 overlevde. Men nå kom til morgenen den 19.
og Dönitz var bekymret for situasjonen omkring HG-76 og sendte forsterkninger fra ubåtbasen i franske Lorient. For å styrke moralen til gruppen som kjemper mot HG-76, så sendte han nå et av ubåt-SO sine, kapteinløytnant Engelbrekt Endras, som hadde kommandoen på U-5-67. De andre ubåtene var U-71, U-125 og U-751. Her møtte vi den tyske ubåtkapteinen. Her er et bilde av Endras ombord på U-46, som ble tatt i Bergen mellom 1. og 4. august 1940. Han var da inne for reparasjoner på båten, og deler ble sendt ifra Tyskland med fly. Bare for å vise hva det vil si å være et ubåt-S i Hitler-Tyskland, så vil jeg nå vise propagandafilmen fra da kaptein Prien i lag med sin daværende nestkommanderende kaptein Endras mottok heder for aksjonen der de senket HMS The Royal Oak inne på havna i Scapaflow i Orkene i 1939. Der Führer empfing die tapfere Besatzung in der Reichskanzlei, um sie zu ihrer unvergleichlichen Heldentat zu beglückwünschen. Wir haben uns durchgemogelt durch die Bewachung und waren plötzlich drin. Drin im Hafen von Scapaflow, wie im Hafen der englischen Seemacht. Wir haben uns unseren Gegner ausgesucht, haben unsere Torpedos gelöst, im nächsten Augenblick krachte es und erst wurde der Revolver getroffen und dann flog die Heule hoch in die Luft. Der Eindruck war unermesslich. Und wir haben uns auf demselben Wege, in ähnlicher Weise, wie wir reingekommen sind, auch wieder hinausgeschlichen, dicht an Bewachern vorüber. Aber sie haben uns nicht gesehen. Und als wir draußen waren, können Sie sich vorstellen, welche Begeisterung und Freude uns alle beseelte, dass es uns gelungen war, eine solche Aufgabe und einen solchen Erfolg für Deutschland erringen zu können. Jeg har også funnet en propagandafilm, mest trolig ikke filmer ombord på U-567, som senker han av året, men ombord på Endras sin forrige båt, U-46. Jeg har letet lenge etter sammenhengen mellom skip, senker av Endras og hendelsesforløpet i denne filmen. Men jeg har en mistanke om at skipet vi ser her er en irsk fraktebåt, som Endras senere fikk mye pepper for å ha senket. Ein Marinekriegsberichter im Atlantikeinsatz an Bord eines Unterseebootes. Der Kommandant des Bootes ist Eichenlaubträger Kapitänleutnant Endras. Der Kriegsberichter spricht selbst zu seinen Aufnahmen. Seit Tagen suchen wir vergeblich nach dem Feind. Eintönig rollt das Boot in der Dünung.
Trotz schärfsten Ausgucks ist keine Rauchfahne auszumachen. Während die Freiwache ein Nickerchen macht, werden von den Torpedogasten die Aale gepflegt und nachgeladen. Der Kommandant wird geweckt. Er muss als ärztlicher Betreuer bei einem kleinen Unfall eingreifen. Auch hierbei hilft der Kommandant. Zum 50. Male dieselbe Platte und immer noch keine Rauchfahne. Diesen Zapfenstreich, es kann 3 Tage kosten, Kamerad, ich komm ja gleich, das sagten wir. Das einzig Erfreuliche. Wie gerne würd ich mit dir gehen, mit dir, Lili Marin. Die Freiwache spielt Dauerschach. Wieder wechselt die Brückenwache. Endlich die ersehnte Rauchfahne. Alarm! Das Boot geht auf Seerohrtiefe. Loten! Loten! Der Kommandant nimmt das Ziel ins Fadenkreuz und geht auf Angriffskurs. Los! Rohr 2 los! Der Frachter brennt, aber trotz der Treffer will der Kahn nicht sinken. Unser Kommandant entschließt sich zum Auftauchen und zum Überwasserfangschuss. Ein kleiner Schaden. Beim Anspringen der Diesel ist ein Auspuffventil gebrochen. Giftige Gase strömen aus. Atmungsgeräte werden aufgesetzt. Der Schaden muss noch während des Angriffs behoben werden. Die Reparatur ist schnell erledigt. Rohr 3 los! Dort läuft der Aal. Man erkennt ihn deutlich an seiner Blasenbahn. Treffer mittschiffs! Und wieder sind 4000 Tonnen britischer Frachtraum zu den Fischen geschickt. Der Kampf geht weiter gegen England.
tilbake til HG-76 og de nye forsterkningene som Dönitz har sendt. Klokka er nå rundt 11 den 19. Og da dukker det opp to Focke Wulf 200 Condor og to Martlet jagerfly fra Audacity tar opp kampen. Og da blir en dogfight i skyene som ender med at den ene kondoren blir skutt ned og den andre kraftig skadet og jager på flukt. Tidlig på ettermiddagen kommer det nok en kondor, og den fyker lavt for å prøve å unngå radarene. Denne blir også tatt igjen og skutt ned av Odessity sine jagere. Den ene av martletene oppdager plutselig en ubåt, og det var U107 som var veiviser for forsterkningene for Lorient. En slop og to korvetter var sendt ut av Walker, men uten å få kontakt med ubåten. Den 20. kommer nok et kondorfly som blir jaget vekk av martletene. Og nok en rapport kommer om at to ubåter ligger i front av konvojen. Walker dirigerer konvojen i en skarp kursendring til styrbord for å unngå de ventende ubåtene. Tidlig den 21. kommer det melding fra et martletfly på rekognosering at det ligger to ubåter med siden av hverandre. Martleten angriper, men ubåtene blir værende i overflatestilling og tar kampen mot flyet der. Dette er langt utenfor konvojen, men Walker vil ikke la denne sjansen gå ifra seg, og sender tre eskorter for å finne dem. Men martleten som følger ubåtene må returnere av grunn av drivstoff, og de to ubåtene blir gitt opp av Walker. Patrolling plane overhead sights enemy submarine. A floating smoke bomb indicates the U-boat's position. Action station! Depth charges. Walker frykter kvelden som kommer og legger en plan. Eskortene som er på vei tilbake fra bomturen mot de to ubåtene i overflatestilling skal på signal starte et nærreslag med lysraketter, kanonild og synkeminer. Samtidig så skal konvojen da endre kurs og gå i den retningen der det regner som minst sjans for ubåtkontakt. Planen er da at ubåtene enten alle, eller i hvert fall de fleste, blir lukket inn imot nærreslaget i den troen at konvojen er der. Planen var god den, men dessverre ikke bombesikret nok. Det som skjedde var at når nærreslaget startet, så var det ikke alle skipo i konvojen som hadde fått med seg planen til Walker, og de begynte å skyte opp lysraketter slik de pleier å gjøre når det smeller om natten, og dermed så blottla de hele konvojen som ble liggende da uten en del av eskortene sine. I lyset som da oppstod, så plutselig han der skipet Finland en ubåt ved siden av seg og prøvde å ramme han, men ubåten kom seg vekk ifra det saktegående han der skipet, og rett etterpå smalt det inn i bakerste del av konvojen. U-567, kapten Endras, hadde fått inn en treffer på Barbors siden med andre lukebanner våre. Hun var søklastet med jernmalm og gikk ned med bøen først, og var vekk på under ett minutt. Kun fire ble berget av de som overlevde forliset, og i sjøforklaringen så kom det frem at trolig alle overlevde selve torpedoen,
men på den tiden det tok før de som rakk å hoppe ble plukket opp, nesten 2 timer for de som lå lengst, så forsvant rop og lys i forredningsvestene som de overlevende hadde sett. En ble plukket opp av en destroyer etter ca. 25 minutter, mens de andre ble ropt til at det kom et skip og plukket det opp om en stund. 34 omkom, og deriblant morfar Johannes. Her enda såg om morfar Johannes Eikås. Han omkom i forliset bare 33 år gammel. Men senkinga av Anna Våre skal senere få en betydning for hvordan det gikk for de allierte i kampen om Atlanteren. En liten stund etterpå så kommer U-751 sigerne inn mot den opplyste konvoien. Da kapten Bigalk plutselig fikk øye på det han trodde var en tanker. Han hadde oppdaget Audacity, som da lå et stykke fra konvoien, men i klar silhuett mot den opplyste rekke med skip. En torpedo traff i motorrommet, og Audacity ble liggende i ro. U-751 gikk da nærmere i overflatestilling. Han sendte 2 torpedoer til, og den ene sprengte baugen tvert av skipet, som da begynte å søkke baug først. Og der sitter sitt mannskap samlet seg på flydekket, som var det høyeste punktet på skipet. Men da skipet begynte å reise seg opp på høykant, losnet flere av de fastsårede martlettflyene og kom seilene inn i folkemengden på dekk. 73 omkom og 225 overlevde. En av de som overlevde var RAF-piloten Erik Winkle Brown. Og her holder han en tale der han forteller om forliset. Ladies and gentlemen, the Battle of the Atlantic. As Churchill said, a battle that must be won, otherwise the war could be lost. My part in the battle was, as you've heard, to serve on the world's first operational escort carrier, HMS Audacity, on convoy protection duty between Liverpool and Gibraltar from September 1941 until sunk in the Bay of Biscay on December the 21st. A short life, just 4 months. But in that time, we covered 4 convoys. Now, the escort carrier, this particular one, was the brainchild of Churchill. It was originally, believe it or not, a German banana boat operating in the Caribbean. And it was captured in February 1940. Returned to the UK, where Churchill thought, right, let's slice off the whole of the superstructure and lay on a flight deck. No hangar, no facilities for the aircraft, everything 8 fighters to be parked on the deck itself. Well, in that 4 months, we had incredible success. We managed to destroy 5 of the 4-engine Condors you saw on the screen, and we managed to be responsible for the destruction of 5 U-boats. When the Audacity went down, was sunk by the U-751,
with a severe loss of life late in the evening. And one of the problems that occurred and caused such a loss of life was the U-boat that sank us surfaced before it fired. It had fired a torpedo which took our rudder away, and we were rudderless at night near a convoy, so the captain heaved to. And the U-boat surfaced, and we could see it about 200 yards off, covered in phosphorescence, a very eerie sight indeed. And the U-boat captain leant over the conning tower like this. We could see the gold braid on his hat. And unfortunately, let me go a bit further. Their captain, very sensibly, had called all hands onto the flight deck, where he thought there's their best chance of escaping. And one of the sailors, his nerve broke in these circumstances, dashed forward and fired a 20-millimeter Burfoss gun at the U-boat, which was out of range anyway. But immediately did that, the captain of the U-boat fired four torpedoes, all of which hit, took the bows clean off the ship, which tilted precariously, and as it did, the eight fighters on the stern of the ship, their lashings all snapped, and they ran down the deck into 400-odd sailors and created absolute mayhem. So that was the sad end of this wonderful ship. Flera av de andra ubåtarna benyttar sig av kaoset till att närma sig den upplysta konvojen. U-67 bombar på kampskipet Empire Darwin med en torpedo. Både Deptford och Vetch jagar kvar sin ubåt som de la ut synkeminnet. En av dessa, trolig Deptford, träff då U-567 och den gick ner med alla 47 man, inkluderat kapten Endres. Denna natt så var det speciellt mörkt och i kampens hete så kom Deptford i skade för att ramma rätt in i sidan på Stork. Träffpunkten var i skutesio där det innanför satt tyske fangar för ubåtar sänka tidigare i konvojen och två tyske fangar blev drepna i denna kollision. Bägge skipen fick stora skador men kunde fortsätta turen för egen maskin med reducerad fart. Den 22 kommer U-71 och U-125 på retur från patrulje i USA. Och det blev dirigerat fram till konvojen av ett kondorfly som nu kunde följa konvojen utanför skuddhåll utan att bli jagad av martlättarna för Audacity som nu var sökt. Om eftermiddag den 22 var konvojen innanför däckning av RAF sina fly. På denna tio så hade RAF både ombyggde Lancaster-fly och Liberator-fly, som bägge var långdistansfly då, till att följa konvojerna. Liberator-fly följde konvojen ut över eftermiddagen och ett av de tvingade ner en ubåt och ett annat tvingade ner två. Så det var tydligt att ulvarna inte gav sig. Walker fruktade ändå en gång natten som kom och bestämde sig för att pröva med ett nytt nära angrepp, men denna gång med alla skip informerade. Två eskorter var satt till att arrangera nära angreppet och konvojen ändrade kurs som sist, och denna gång utan att fyra upp lysraketter. Både U-751,
U-125 og U-71 prøvde, men kom ikke inn til konvoien. U-751 ble fanget opp astikken til Vetch, som jager denne med synkemine. Mannskapet på det ene handelsskipet ble såpass skremt av ene synkemine at de var sikre på at de var torpedert, og noen av de hoppet i en livbåt. Det tok 1,5 time å plukke de opp igjen. Vanquisher og Vetch kom i møte med konvoien den 23. Og på veien så traff de på nok en ubåt som lå framom HG-76, men denne kom seg vekk før de nådde fram. Og dette var den siste ubåtkontakten for HG-76, og konvoien kom fram til Liverpool den 27.12.1941, etter å ha vært i tilnærmet kontinuerlig ubåtangrep. Det var her i dette huset Western Approach Command hadde sitt hovedkvarter. Og det var også her at Roberts etablerte Western Approaches Tactical Unit når han ble kalt inn. Og ordren for Churchill var klar. Finn ut hva som skjer, hvorfor senker man ikke flere ubåter. Og Roberts sette i gang og hadde med seg en gjeng med unge jenter, som de kalte for Wrens, den forkortelse for Women's Royal Naval Service. Og det var unge jenter som hadde meldt seg til marinen for krigstjeneste da. Og mange av disse jentene var faktisk også norske. Det som gjorde at Roberts ble satt til denne oppgaven var jo da at han var spesielt interessert i de war games, altså det var krigsspill, eller simulering og slag. Og her ser vi rommet som blir bygd opp. Og det er rett og slett en stor golvflate, og så er det da skjermbrett som står rundt. Og i disse skjermbrettene så kan vi se at det er noen små hål der kommandørene kan se gjennom. Og hensikten med det er at de skal simulere en konvoi, men de skal kun vite hvor overflateskipet er, og de skal ikke se hvor henne ubåtene befinner seg på kartet. Og dette er det for å gjøre det mest mulig realistisk. Slik som det er når de er ute på havet, så ser de jo ikke hvor ubåtene er henne. Mens jentene var fremme på gulvet og flyttet rundt på både på konvoiskipene, eskortene og ubåtene. Her ser vi de som da skal være kommandører for eskortefartøyene. De ser gjennom disse hullene, så ser de bare overflateskipene. De ser ikke ubåtene, for den ubåtene er markerte med en teip med samme farge som gulvet, så det er ikke synlig fra der som de står. Og etter hvert som tidsforløpet går frem ved konvoien, så driver da disse jentene og flytter. Etter ordre fra kommandørene som da bruker referanser fra konvoier som allerede har seilt. Så det er rett og slett en simulering av konvoiene, basert på
faktiske bevegelser. Og her sitter da kommandørene og plotter ut på kurser og så styrer skipene sine da, der så de tror at ubåtene måtte befinne seg, med å bruke de taktikkene som de allerede kjente til, og som var blitt brukt i den konvojen som de simulerte. Og det var under en sånn seanse at Roberts simulerte HG-76-konvojen der Anavora ble senket. Og i løpet av den seansen da, så fant jo Roberts ut at det her er noe som ikke stemmer. Teorien til Walker om at ubåtene angrep utenfor konvojen kunne ikke stemme. Og hva var bakgrunnen for at Roberts fant ut av det? Jo, for når de kom til det punktet i konvojen der Anavore ble senket, så begynte det å skurre for han, fordi at Anavore gikk jo midt inn i konvojen. Hvordan kunne da den båten bli senket hvis ubåtene angrep ifra utsiden? Han tok opp telefonen og ringte til en tidligere kollega av seg i marinen, og traff på da en tidligere ubåtkaptein som hadde tjenestegjort på ubåt i Første verdenskrig. Og Robert spurte han da, hvis du hadde vært en ubåtkaptein og skulle angripe en konvoi, hvordan hadde du gjort det? Jo, sa han, jeg hadde gått inn i overflatestilling, bakgåndte, og sneke meg inn i ly av mørke om natto, imellom skipet, torpedert inn i konvojen, senka ubåten ned, og lot konvojen passere over, og når den var passert, så dukket opp igjen, og sniket meg vekk. Da låsnet det for Roberts. Han henvendte seg til jentene som var på jobb den ettermiddagen, og bare sa, stopp alt! Alle sa anledning, de skal jobbe utover kvelden. Denne her teorien her, den skal vi teste ut, og vi skal jobbe hele natten. Og det endte med at de satte opp HG-76, men denne gangen så simulerte de at ubåten var inne i blant skipet og senket seg ned. Til hvert så kom de jo på taktikken om at skipet så følgde konvojen, altså eskortefartøyet, ved et ubåtangrep, skulle slå ut til sides og gå bak konvojen og søke etter ubåten med stikken der og angripe. Denne taktikken prøvde de ut og simulerte utover kvelden. Og hver eneste gang så klarte de å senke ubåten. Og etter hvert så kom de opp med navnet Raspberry på denne taktikken. Her ser vi skisse av den. Vi ser ubåten som sniker seg inn blant skipet og mørket. Torpederer, senker seg ned og snur. Bare venter til konvojen passerer. Og der ligger eskortefartøyet klar. Det var en noe oppspilt Roberts så tidlig om morgenen ringte til sjefen for Western Approaches, admiralen Max Horton. Og Horton var i utgangspunktet skeptisk til hele Tactical Units. Så når Roberts etablerte seg i huset der, så ville ikke Horton ha så mye mer å gjøre. Men Pipo fikk en annen lyd når Roberts kom og forklarte hva de hadde funnet ut, og taktikken for oss å bekjempe disse ubåtangrepene. Og Horton han ble med Roberts på en simulering. Og etter å ha observert noen av disse simuleringene, så meldte Horton seg frivillig til å være ubåtkaptein og prøve å lure seg under. Hele tre ganger prøvde han, og alle tre gangene ble han senket. Og etter tredje gangen da, så gav han seg, og da ville han vite hvem det var som hadde styrt eskortefartøyene. Og da var han ikke særlig høy i hatten, han ble fortalt at det var en 18 år gammel jente, så hadde senket han alle tre gongene. Og da endte med at det der og da så ble Roberts forfremmet. Etter å teste mange forskjellige scenarier, så fant Roberts og jenten ut mange andre teknikker for oss å
bekjempa ubåter. Og etter hvert så ble det òg obligatorisk for alle kommandører på eskortefartøy å komme til Tactical Unit og få opplæring. Så da starta Roberts rett og slett en skole der de drev i, gjennom hele krigen og lærte opp marinekommandører i ulike ubåttaktikker. Men starten, altså Raspberry-taktikken, det ble implementert i, blant eskortefartøy og allerede bare noen veker etterpå. Og det er jo noe da som viser igjen på statistikken på å senke ubåter. Jeg har satt opp en tidslinje som er basert på en kjelde av en som heter Paul Edward Strong, som har lagt et forløp som viser blant annet antall ubåter per dag i Atlanterhavet, antall ubåter søkt per kvartal, og handelsskip som er søkt i tonn per kvartal. Og som vi ser her, i fjerde kvartal 1941, når HG-76 ble angrepen, etter da så er det en markant stigning i antall tonn med handelsskip som ble søkt. Og i første kvartal, eller slutten av 1941, begynnelsen av 1942, så er det da Churchill tar grep. Vi må finne ut hvorfor vi ikke senker flere ubåter. Og VTU med Roberts ble etablert i første kvartal i 1942. Og HG-76 ble analysert i slutten av første kvartal. Og andre kvartal i 1942 så blir Raspberry-taktikken implementert blant eskortefartøyet. Og da kan vi jo se helt tydelig både på antall søkte ubåter og på antall tonn handelsskip, hva forskjell det utgjorde. De senka fire ganger så mange ubåter den påfølgende måneden som de gjorde måneden før. Og det er utrolig interessant da at Anna Våre har spilt en lite rolle i dette, men det er jo en del av historien. Det var i denne boka A Game of Birds and Wolves av Simon Parkin, som kom ut i 2019, at jeg fant disse opplysningene om Anna Våre sin rolle i dette her. Og det er her Steven Spielberg kom inn i bildet. Hans selskap DreamWorks har kjøpt filmrettighetene til denne boka, A Game of Birds and Wolves av Simon Parkin. Så da blir det jo spennende å se hva han klarer å få ut av den, og at det blir en film om historien om Western Approaches Tactical Unit, og forhåpentligvis Anna Våre